Har de ikke fått opp noe enda? Her er hjemme. Dere er her. Skal du ha heldagsjobb, skal jeg vel? Skal du ha heldags tidsbrøntjobb? Må ikke heldagsjobb, må bare halvdagsjobb noen dag. Jeg svarer på femringen til. Ah. Her er hjemme til skolen, at jeg har ikke brukt for deg her. Lyden av kameraet min er ut. Da har vi den! Det er helt sikkert.